Vet du, Når Jesus tilgir oss, så tilgir han 110 Han er ikke som oss mennesker. Når du kommer til Jesus og ber om tilgivelse, så kaster han det her. den Søpla som du kommer med, den kaster han i glemselenes hav. Og Det blir værende der, og det blir aldri brakt fram for hans trone igjen. Aldri. Det er ikke sånn at Jesus vil bruke det imot deg noe mer. Vi kan tenke det, for vi kan føle at vi ikke er tilgitt. Men det er ikke fra Gud. Det er jo djevelen. Det er Guds fiende, som hater deg. Og han elsker å torturere deg med gammel søppel. Han elsker å komme til deg og minne deg på alt det gale du har gjort. så kommer han... For å faktisk plage deg, for at, at du skal tenke at Gud kan ikke bruke deg. 'Kom her med sånne løgner'. Gud kan ikke bruke deg for at du gjorde jo dette her. Gud kan ikke elske deg for at du har gjort dette her. Og husker du det her og husker du det her? og Han kommer og anklager deg. Det er anklageren. Det kommer ikke fra Gud. Når Gud tilgir, så er det 110 Det blir kasta i glemselens hav, og det vil aldri bli brukt imot deg. Jesus vil aldri komme og si til deg, når du har bedt om tilgivelse, så vil ikke Jesus komme til deg og si at vet du hva, 'jeg kan ikke bruke deg', for at, husker du den gangen i 1998, så gjorde du den brøleren der sånn. Og pga. det, dessverre, så kan ikke jeg bruke deg. Du, Da er liksom mitt kall som jeg har for deg, det er jeg over og ut beklager. Gud er ikke sånn. Dette er en løgn. Når, når du har bedt om tilgivelse, så er det over og ut. Og Hvis du kommer fram for Gud igjen og sier ja, til, 'tilgi meg', for det igjen, og så har du allerede bedt om tilgivelse, og kanskje du har bedt om det allerede ti ganger Vet du hva? Den første gangen du ba om tilgivelse, så ble det tilgitt og glemt. Og Når du kommer fram for Jesus og sier igjen 'tilgi meg', så kommer han bare til å se litt dum på deg. og bare, du, 'Jeg fatter ikke hva du snakker om.' Det der, jeg vet seriøst ikke hva du snakker om. Han har glemt det. Vet du deg. Det er over og forbi. Det er tilgitt. Så hvis Gud har tilgitt deg, da må du også la det gå. La det gå, og godta faktisk fakt faktaen at Gud har tilgitt. Men vet du, Gud ønsker at vi også skal bli lik han. For vi mennesker, grunnen til at vi kanskje tenker om Gud, at han ikke tilgir oss og vi bruker det imot oss, det er jo fordi at vi er trent opp sånn. Det er vår kultur. Jesus er jo ikke sånn. Og vi, når vi har tatt imot Jesus og skal bli lik han, så må vi også fornye vårt sinn til å ikke gjøre som verden gjør og vår kultur. Vi må begynne å gjøre himmelskultur. Vi må begynne å få et nytt sinn. Og faktisk når vi tilgir oss, så må det være sånn som Jesus tilgir. Det kan ikke være sånn at når noen kommer til deg og ber om tilgivelse. Så sier jeg «ja, jeg må jo tilgi, og jeg tilgir deg. og Så går det en måned, det går et, et halvt år eller en uke, eller hva enn det skulle være, og så kommer denne personen til deg. Og så «ja, skal vi gjøre det?» Så kommer du. Ja, nei, det kan vi ikke, for husker du ikke da da du gjorde det der? Jeg beklager, liksom. Det der. Jeg kan ikke la det gå. Altså, du, du gjorde den brøleren der mot deg. og du, det der altså, Men du har faktisk tilgitt. vet du hva? Når du har tilgitt en person, så må du være som Jesus. Da må du òg velge å glemme det og kaste det i glemselens hav, sånn som Jesus gjør. For vi er kalt til å bli lik Jesus. Det er det er som Vi skal vi skal være lik Jesus. Han ønsker at vi skal fornye vårt sinn til å tenke sånn som han gjør, og være god sånn som han gjør, og elske slik som han gjør. Han ønsker at vi skal vokse i kjærlighet og bli lik han, og elske mennesker. Og vet du, kjærlighet er å tilgi. Og det står jo, det som vi vet, Peter kom jo til Jesus og sa hvor mange ganger hvor mange skal jeg tilgi min bror som synder mot meg? Og Jesus svarer at om han så kommer til deg syv ganger om dagen og ber om tilgivelse, for den samme tingen, så skal du tilgi. Om så 70 ganger eh, syv, så skal du tilgi. Og Du vet at Jesus' sitt hjerte er at vi skal tilgi. Og Dette her er noe som, som er så viktig, dere. Jeg kjenner at Dette her er noe som vi trenger å bli utfordra på. for vi I menneskelig kultur så er vi sånn at vi holder ting imot hverandre. og Kommer det en diskusjon opp, ikke sant? så er vi veldig flinke til å minne hverandre på «Ja, men husker ikke du at du at gjorde sånn det. Og, sånn. og særlig kanskje sånn i ekteskap. ikke sant? Det kan være sånn, man har hatt diskusjoner, kanskje i vennskap. Man har hatt diskusjoner, og, og liksom, man har gjort en brøle mot hverandre, og man har snakka igjennom det og man har tilgitt hverandre. Og så kommer det en senere anledning, og så sier jeg at det, Ja, men du gjorde sånn og sånn mot meg, og sånn og sånn! Og så skal vi liksom bringe all den søpla tilbake. Men så har du faktisk egentlig tilgitt. Vet du at det, Dette her er noe som vi må bryte med. Og så må du tenke at når jeg tilgir, da må jeg være som Jesus når jeg har tatt valget og jeg tilgir denne personen, så kan ikke jeg holde det imot den personen lenger. Det kan ikke komme opp i samtaler år etter år etter år etter år, og skal bruke det imot denne personen. Ja, 'Men jeg kan jo ikke stole på deg for at du gjorde jo det'. Jeg kan jo ikke gjøre sånn, 'Vi kan ikke gjøre sånn for at du gjorde jo det og det', og alt dette her sånn.' 'Det er greit nok at vi skal ha visdom, dere.' Og, det, og nå snakker man jo eh, Dette er jo veldig mange forskjellige situasjoner, men Gud ønsker at vi skal Tilgi sånn som han gjør, og elske sånn som han gjør, og faktisk velge å glemme. Velge å legge det vekk, dere. Velg å si at nå, nå er det over, og at nå har ikke jeg retten faktisk, til å ta det opp igjen. Men vet du, når det handler om sånne ting med misbruk og sånne ting, dette er sånne tilgivelser Når man har tilgitt noen, så betyr det ikke at man trenger å like en person. Det betyr ikke at man skal liksom nå henge med denne personen. Har du blitt misbrukt av noen? Har noen vært voldelig mot deg? Kanskje de er med ord eller med fysisk vold eller seksuell vold? når sånne ting, når det, gjelder sånne ting her, det betyr ikke at du skal like en person som du velger å tilgi. Men det er viktig dere, at du tilgir, for hvis du ikke tilgir så vil den, det vil være en åpen dør i livet ditt for at djevelen kan torturere deg. Din sjel. Det er til ditt eget beste også å velge å tilgi. Uansett hvor brutalt det var, så er det til ditt eget beste for at du skal bli fri. Og gi den hevn til Gud. Det står det i Bibelen at det er Gud som skal hevne deg. Og Gud bryr seg oppriktig om deg. Han har omsorg for deg. Men når du velger å tilgi, så gir du det til Gud og Så lar du ham få lov å ta det der fra deg, og så kan du bli fri. det er sånn du kan bli bli lekt inni deg og bli fri. Hvis du nekter å tilgi, så vil det være en åpen dør til å ha denne traumen i livet ditt, hele ditt liv, og du vil kjenne på smerte, bitterhet, hat som vil være døråpne for det demoniske, til, til å virkelig torturere din sjel. Og det, med tilgivelse så må du da, Det er for å sette deg selv fri. Og gi det der til Gud. Og så er det Gud som skal jobbe på dine vegne. Og til å ta din sak fram i rettferdighet, og det er Gud trofast til å gjøre. Han bryr seg om deg. Men velg å tilgi. Så kan Gud òg tilgi deg og sette deg i frihet for det som du også har gjort. Vi ingen er perfekte. Men vet du, i sånne tilfeller med misbruk og sånn, please forstå at det er Når du tilgir og du velger å legge det der vekk, så betyr det ikke at du nå må være bestevenn med den personen. at du nå skal liksom bare, ok, Da er den personen velkommen inn i mitt liv igjen, og da må jeg liksom late som ingenting har skjedd, og jeg får bare gi dem en ny sjanse, for jeg må jo tilgi. Nei. Har denne personen her vært voldelig mot deg, og du har blitt misbrukt, hold deg langt vekk fra den personen hvis ikke den vil omvende seg. og Den de vil ikke engang be om tilgivelse. og, og De er liksom fortsatt den samme personen. Hold deg langt vekk fra dem. ikke ha dem i livet ditt, men du må fortsatt tilgi. Jeg håper det gir mening for deg. Dette er så viktig med tilgivelse, dere, så jeg vil bare be for deg nå. at Jeg, synes jeg bare ber om at du bare kommer til hver enkelt en som sliter med dette med tilgivelse. Og jeg ber om at vi må bli forma lik deg, Gud, til å tilgi og virkelig glemme, sånn som du gjør. Og få din karakter inn i oss. Og bare legge vekk alt vårt vår som ønsker å holde fast på det for at vi har noe vi kan bruke imot folk. Jesus. Jeg ber om at alt dette her skal bare vike fra oss, at du må bare hjelpe oss, Jesus. Vi ber om hjelp, og takk for at du er trofast og hjelper oss i vår svakhet her. Vi og jeg ber om at du bare fornyer vårt sinn, Jesus, og blir lik deg. Og Jeg bare ber for alle som sliter med å tilgi, at du nå bare rører ved hjertet deres. herre. Du hjelper dem. Jeg synes, takker, herre for at Vi er ikke ment å gjøre det på egen hånd, men vi har Deg, Helligånd, til å hjelpe oss når vi kommer til deg og ber om hjelp, så hjelper du. Og Jeg takker deg for det, Jesus, at du er trofast til å hjelpe alle nå som sitter og sliter med å faktisk tilgi noen. i livet. Og Jeg ber om at du bare gjør det nå, i Jesu navn, ditt verk, Herre. Sett dem fri, i Jesu navn. Amen. Gud velsigne deg. Ha det godt.